Ja, takk for invitasjonen. Jeg skal snakke om ansvarlig og etisk forvaltning av oljefondet. Og her er det to sider. Det er bankens arbeid med ansvarlig forvaltning. Og så er det det spesielle vi har i Norge med et uavhengig etikkråd som med et eget mandat, som jeg da skal snakke om. Og det er disse begge sidene skal jeg komme inn på, men jeg skal snakke mest om etikkrådet, som er der jeg også da sitter som nestleder. Vi får se om dette virker da. Altså skal snakke litt om utviklingen av oljefondet. Dette er kanskje kjent så for de fleste, men det er godt å bli minnet på det. Litt om fondets agenda for det de kaller ansvarlig forvaltning, etikkrådet, og der er det et hovedskille i det arbeidet vi bedriver mellom det vi kaller produktbaserte kriterier og atferdsbaserte kriterier. Dette skal jeg forklare selvfølgelig når vi kommer etter hvert. Vi har noen utfordringer og dilemmaer i dette arbeidet, og det siste jeg skal snakke om, eller reise spørsmål om, er gjør vi en forskjell, og da tenker jeg spesielt på etikkrådets arbeid. Jeg har fått cirka en time, så da får se. Så jeg skal holde meg innenfor det. Skal vi se. Alle vet jo aldri for meg. Statens pensjonsfond utland, som det offisielt heter. Det ble opprettet allerede i 1990. Men det tok jo da en del år før de pengene begynte å komme inn. Det kom i 1996. Nå er det en lov av 2005 om Statens pensjonsfond. Til å begynne med så vil man være veldig forsiktig med å bare plassere disse pengene i statsobligasjoner. Men så ble det jo en diskusjon. Disse statsobligasjonene kaster jo ikke så mye av seg nødvendigvis. Vi må gå inn i aksjer for å få mer ut av disse pengene. Og dermed så begynte man, gikk inn i aksjemarkedet, og det har da, andelen aksjer har da økt med jevne mellomrom og er nå etter reglene og mandatet og Stortingets retningslinjer, ikke minst, 70% børsnoterte aksjer. 25% renteinvesteringer, altså obligasjoner, og her er 70% statsobligasjoner. Og så har man jo gått inn direkte i eiendom. Man har jo kjøpt eiendommer i London og New York og så videre, som da skal være begrenset til 5%, er litt under det akkurat i dag. I dag er fondet investert i 9200 børsnoterte selskaper, og da vel å merke utenfor Norge. Fondet kan ikke plasseres i selskaper i Norge. Og i gjennomsnitt eier altså fondet 1,5% av verdens børsnoterte selskaper. Og det er også på det nivået man stort sett er inne i selskaper. Man eier 1-2% av de forskjellige selskapene. I noen selskaper er det en ganske stor del. Jeg sjekket verdien i dag, og den krøpes akkurat så vidt over 10.300 milliarder kroner. Det har holdt seg utrolig høyt. Sånn har utviklingen vært. Den har vært helt fantastisk. Og som man vet, det er alle statens inntekter fra oljevirksomheten som går inn i fondet. Men det man skal være klar over, da, det er at over halvparten av fondets verdi i dag, det er avkastning av investeringene. Over halvparten. Så dette har jo vært vellykket, for å si det sånn. Så er det jo da, liksom, hvordan forvaltes dette, kan det sies mye om det, mange foredrag i seg selv. Men det som er viktig å være klar over, det er at banken har et meget omfattende og detaljert mandat for hvordan disse pengene skal forvaltes. Og det er da knyttet til en referanseindeks. Den såkalt Financial Times Global All Cap, som da er en referanseindeks som sier noe om hvordan man bør plassere pengene, fordelt på land, bransjer og så videre. Det er et stort og komplisert felt, men man skal være klar over at dette er ikke noe hedgefond
og i diskusjonen om Nicolai Tangen så kom det opp dette argumentet at han var ikke den rette mann. Han har sittet og, med å forvalte penger fritt i et hedgefond. Norges Bank kan ikke gjøre det. Det er mye mer bundet til og er nærmest et indeksfond. Så det er langt mindre handlefrihet for dette fondet enn i et hvilket som helst aksjefond, privat aksjefond. Men altså likevel, der man kan gjøre en del valg, og man har vist seg at man da har vært dyktig i disse valgene. Målet for oljefondet er jo definert av Stortinget, simpelthen. Og det er som det står i, som, i formelle dokumenter, at det er å ha investeringer i mange ulike land, selskaper og eiendeler for å sikre høyest mulig avkastning innenfor et akseptabelt risikonivå. Høyest mulig avkastning innenfor et akseptabelt risikonivå. Men så føyes det nå til. Fondet skal være ansvarlig investor innenfor dette overordnede finansielle målet. Og det er klart allerede der kan man begynne å diskutere. Er det noen motsetninger? Er det liksom, hvordan skal dette avveies? Det å være, gå for høyest mulig avkastning og samtidig være en ansvarlig for, investor. I tillegg kan jeg jo bare kort nevne at det er et såkalt miljømandat at fondet er pålagt å investere noen midler i miljørelaterte virksomheter, og det er da nærmere bestemt fornybar energi, ren energi, alternativ drivstoffer og energieffektivisering. Det har faktisk vist seg at det har vært ganske lønnsomme investeringer, og der er man nå kommet opp, man ligger vel på sånn som 90 milliarder PT. Så det er liksom en liten del som da Stortinget har sagt at det skal satses spesielt på dette. Så hvor er man da platt? Hvor har man da investert? Og det som kanskje kommer litt overraskende, det er altså de største investeringene i oljefondet. Det, og dette er da i milliarder kroner. Annet kvartal er altså nettopp kommet ut disse tallene. Og som dere ser, det er Microsoft, det er Apple, Amazon, Alphabet som har Google. Altså alt dette, alle store amerikanske IT-selskaper ligger oljefondet tungt inne i. 150 milliarder er investert i Microsoft. Og også når det kommer ned, så er det da disse to sveitsiske, store sveitsiske selskapene, så er det Alibaba fra Kina. Og så er det Facebook. Dette er de største investeringene. Og det kommer kanskje litt overraskende. Men det har jo vært eventyrlig vekst i dette her. Altså, disse har stort sett gjennomgående steget med 50% bare det siste halvåret. På grunn av oppgangen som har vært på børsen, spesielt på IT-aksjer. Så da kan man jo tenke, men det som skal sies, og som da er en viktig sak her, fondet har det jeg vil kalle en bred agenda for ansvarlig forvaltning. Og det skal sies at den avgående leder av oljefondet, Yngve Slyngstad, har gjennom sine 10 år utviklet denne virksomheten veldig mye. Og vært utrolig dyktig i å få en bred virksomhet innenfor, under overskriften ansvarlig forvaltning. Dette omfatter flere forskjellige elementer, som jeg tror det er riktig å nevne. For det første så har man en ambisjon om å bidra til å utvikle og styrke det som heter internasjonale standarder. Det er altså internasjonale standarder for hvordan selskaper skal opptre. Både hvordan de skal være organisert, som går på de interne tingene, forholdet mellom ledelse og styre, den type ting. Men også da i forhold til miljø, menneskerettigheter, korrupsjon,
og den type etiske temaer. Som jeg skriver her, visst nok skal det være cirka 100 forskjellige internasjonale standarder. EU har sine standarder for en god selskapsstyring og god opptreden, nær sagt, god organisering, og en rekke andre, satt opp ut fra forskjellige perspektiver. I oljefondets mandat, som altså gitt av regjeringen, så det spesielt sagt at man skal følge FNs Global Compact, som en for så vidt en enkel standard for 10 viktige prinsipper som går på bærekraft, miljø og så videre. Så det OECDs prinsipper for selskapsstyring, som har å gjøre med de interne forhold i selskaper, forholdet mellom administrasjonsstyre og slik ting. Og så det også retningslinjer for multinasjonale selskaper. Det er tre sentrale internasjonale standarder som oljefondet i mandatet pålagt å leve opp til. Men det også en rekke andre, og to tunge her som relevant i vår sammenheng, det jo at FN har utviklet prinsipper om næringsliv og menneskerettigheter, som altså et ganske omfattende regler om hvordan næringslivet skal respektere menneskerettighetene, hvordan statene skal sørge for at selskapene respekterer menneskerettighetene. Og det også relevant retningslinjer fra OECD om hvordan institusjonelle investorer, som det heter, altså nettopp fond som oljefondet, skal leve opp til nettopp menneskerettigheter, bærekraft og så videre. Så det en rekke, skal vi si, standarder som her virker inn på virksomheten til fondet. Og fondet har altså som et program å bidra til å utvikle og styrke disse internasjonale standardene. Det punkt 1. Punkt 2 i denne agendaen det som heter forventningsdokumenter. Det kommet de siste 5 årene at man har utviklet det som kalles forventningsdokumenter til selskaper som fondet investert i. Altså, og det litt, som jeg sier, litt generell karakter, altså at de skal følge menneskerettighetene, at de ikke bryter menneskerettighetene. Men her da de temaene som foreløpig er behandlet i slike dokumenter. Det menneskerettigheter generelt, det barns rettigheter, de skal ikke bruke barnearbeid, så det klima på klimaområdet. Selskapene skal kartlegge klimautslippene sine, og de skal vurdere om det forsvarlig å fortsette å ha så høy klimautslipp. De skal rapportere, og så videre, en del av den type da forventninger. Så det vannforvaltning, det forvaltning av havet, det skatt og åpenhet, og det antikorrupsjon. Dette de temaene som foreløpig såkalt forventningsdokument, altså skal vi si forventninger til de selskaper som i fondet. Og som dokumenter som man kan ta ut fra nettet, foreligger helt åpent. Det tredje, det noe som kommet i de senere årene, og det vurdering av selskapers bærekraft på lengre sikt. Man kan lure på hva det Altså det egentlig i bunnen en vurdering av investeringenes godhet på lengre sikt, egentlig. Altså det en finansiell vurdering i bunnen her. Det ikke først og fremst spørsmålet om hvor det sentrale ikke hvor miljøvennlig virksomheten men det i hvilken grad dette en virksomhet som i lys av økonomiske forhold, sosiale forhold, miljøforhold, har livets rett på lengre sikt. Det under skal vi si, overskriften bærekraft på lengre sikt for selskapet. Og her kan man si at her beveger man seg da litt inn i de etiske vurderingene, så her det en litt sånn gråzone. Men banken sier at nei, dette egentlig en
vurdering av hvor god denne investeringen, hva kan vi forvente av denne investeringen på lengre sikt. Gitt sosiale forhold, gitt hva selskapet baserer seg på. For eksempel, hvis et selskap baserer seg på mye barnearbeid, så er det opplagt at dette er ikke bærekraftig på lengre sikt. Og det som da kan bli en konsekvens av dette, det er det som heter risikobasert nedsalg. Altså risiko, man ser en risiko for investeringen, så man trekker seg ut av selskapet, fordi man mener at dette, for fremtiden, at dette har ikke fremtiden for seg. Og i 2019 så var det altså 42 sånne risikobaserte nedsalg, som det heter, altså klima og kull, kullselskaper. Det er på menneskerettighetssiden og korrupsjon, altså eksempel på selskap man har trukket seg ut av, ut fra en finansiell vurdering. Altså slik dette selskapet driver, så er ikke dette noen god investering, rett og slett, altså. Hvis dere skjønner. Det siste punktet her, det er da det som heter eierskapsutøvelse, og det er simpelthen det å utøve eierskap som aksjeeier i selskapet. Og her er det noen tall som er ganske interessante, for fondet i 2019 deltok fondet og stemte på 11.518 generalforsamlinger. De hadde 3412 møter med selskaper, altså direkte, face to face. Og det er en direkte dialog løpende med de største selskapene. Og det blir mye tall, men det er jo litt interessant, for det viser jo aktiviteten her og graden av oppfølging. For her er det altså denne eierskapsdialogen, som de kaller det, og forventningsdokumentene, så har det altså i 2019 oppgir det å ha hatt nesten 4000 vurderinger av selskaper ut av disse forventningsdokumentene. 3941, hvorav 1500 går på selskapets rapportering om klimaendring, det vil si man går inn og sier hvor mye er dere slipper ut, hvilke planer har dere for å redusere klima, og så videre, den type ting, i en dialog med selskapene. 500 om barns rettigheter og menneskerettigheter, 400 om vannforvaltning, 250 om, disse knytter seg da til forventningsdokumentet, som da følges opp med direkte dialog med selskapene. Og dette gjelder da de største selskapene, fordi at, som jeg skriver til slutt her, de selskapene som ble vurdert ut fra disse kriteriene, de sto altså for 76% av hele porteføljen. Så dette er en dialog som selvfølgelig da er reservert med de største selskapene. De kan ikke løpe rundt i alle selskapene, men dette er selskaper som de kanskje har i alle fall over 1 milliard investert i. Men alt det jeg nå har snakket om, er altså under overskriften ansvarlig forvaltning, fondens ansvarlig forvaltning. Det er en bred og stor aktivitet som er utviklet de siste 5-6-7 år. Selvfølgelig da under ledelse av selvfølgelig hovedstyret, men også med Yngve Slyngstad som en veldig aktiv pådriver, for dette er sånn som vi har oppfattet det. Og den kommer da ut hvert år, en ganske omfattende rapport om disse tingene, hvor man kan finne alle disse tallene. Det er en veldig spennende virksomhet, og på mange måter veldig imponerende virksomhet. Så det er altså den ene delen jeg skulle snakke om. Den andre delen, det er nemlig det som kommer i tillegg til dette, så er det egne etiske retningslinjer og et uavhengig etikkråd. Det er der jeg kommer inn i bildet. Det var altså rundt 2000, da man begynte å gå inn i aksjer, så kom det selvfølgelig veldig fort en stemme som sa at aksjer er veldig bra, men vi kan jo ikke være inne i absolutt alle typer av selskaper, uansett hva de driver med. Det må jo være en eller annen form for begrensning. Her vil vi ikke tjene penger på hva som helst. Vi kan ikke tjene penger på hva som helst.
Så det mye fælt som produseres og selskaper driver med. Så etter hvert så kom det jo da opp spørsmål om å ha noen rammer eller begrensninger i hvor man plasserer pengene sine, rett og slett. Hvor det norske folk kan liksom være fornøyd med at pengene plassert og man tjener penger på. Da ble det oppnett et utvalg av min kollega Hans-Petter Graver som utredde dette. Og det kom en stor utredning om etiske problemer ved å gå inn i aksjemarkedet. Det man skal være klar over, som man har glemt i dag, det at det var lenge betydelig motstand mot dette her. Altså det var ikke stemning for dette, hverken i Arbeiderpartiet eller Høyre i noen særlig grad. Og det var i Bondevik-regjeringstid at dette gikk igjennom. Men det betyr altså at fra 2005 så har det vært etiske retningslinjer som jeg sier, setter grenser for hva vi skal tjene penger på. Hvilke selskap vi kan være investert i eller eventuelt ikke investert i. Og det her da etikkrådet kommer inn. Det skal være en slags vaktbikkje, kan du gjerne det. Vi er oppnøtt av Finansdepartementet, ikke oppnøtt av banken, men vi skal påse at retningslinjene, de etiske retningslinjene etterleves. De som er medlem av dette eksklusive råd er da følgende. Dette ledes av Johan H. Andresen, så er jeg nestleder. Så er det Cecilie Hellestveit, som er menneskerettsekspert og Midtøsten-ekspert. Hun er mye i media og uttaler seg om mange ting. Så er det Trude Myklebust, som er ekspert på finans- og børsrett. Og så er det Britt Rugeland, som er økonom, næringslivsleder fra Stavanger. Og hun har sittet i hovedstyret i Norges Bank i mange år og har sett dette fra den siden. Så det er rådet. Vi er fem medlemmer som er oppnevnt av Finansdepartementet. Så er det et sekretariat med eksperter som da hjelper oss i dette arbeidet. Hva er det så etikkrådet gjør, hva er oppgaven? Oppgaven er egentlig nok så snever, men det vi skal gjøre, det er å gi det som heter tilråding, eller en anbefaling, til Norges Bank om enkeltselskaper som vi mener at oljefondet ut fra retningslinjene enten bør selge seg helt ut av. Dette selskapet bør ikke være i fondet av denne grunn. Eller som alternativ sette under observasjon, altså her foregår det ting som vi ikke er fornøyd med, men selskapet har lovet bot og bedring, så kanskje vi setter det under observasjon, ser hvordan det går. Og hvis det retter seg og blir bedre, så kan det fortsatt være, men hvis det ikke blir bedre, så må det ut. Så det er satt under observasjon. Vi gir altså en tilråding. Vi har ikke endelig ord her. Det er en anbefaling som går til hovedstyret i Norges Bank. Og når vi kommer med en anbefaling, så blir det da behandlet i Norges Bank, og vi vurderer der, og det kan komme frem til andre, kanskje frem til en annen konklusjon, og som jeg har skrevet her, hovedstyret kan velge en annen løsning. De står for så vidt formelt sett helt fritt i forhold til vår tilråding. Og særlig kan de altså velge det som heter eierskapsutøvelse, kan velge å si at vel, altså la oss først prøve i en dialog med banken, kanskje dialog med selskapet, kanskje de vil forbedre seg på dette her som dere kritiserer fra Etikkrådet. Så av og til så kan det være mer hensiktsmessig å velge en litt mykere form i stedet for å kaste selskapet ut. Og man kan vel si, litt sånn i parentes bemerket, at når man står overfor et stort kinesisk selskap i disse dager, og Etikkrådet sier at det bør kastes ut, så er det ikke nødvendigvis så veldig enkelt for banken å bli med på det. Da kan man heller si at nei, la oss prøve en litt mykere linje, la oss gå inn i en dialog med dette selskapet.
Det er selvfølgelig det er noen politiske overtoner som av og til kan komme inn. Men dette er da saker som behandles grundig i Norges Bank, først innenfor fondet og så da av hovedstyret i Norges Bank. Og det her kommer da inn de to grupper av kriterier. Eller også kalt normbrudd. Som er da de produktbaserte kriteriene og de atferdsbaserte kriteriene. Og dette ligger altså nedfelt i retningslinjer som er gitt av Finansdepartementet, men som har forankring i Stortinget. Stortinget diskuterer disse temaene og har klare meninger. Så det kommer til uttrykk med, i den forbindelse med en årlig behandling av en stortingsmelding om fondets og oljefondet, så er det alltid en diskusjon om disse etiske retningslinjene. Så Stortinget gir da signaler om og utviklingen av dette her. Så alt går egentlig tilbake til Stortinget. Det er jo folkevalgte som har bestemt dette her. Men det er da myntet ut i presise retningslinjer som vi må forholde oss til. Så vi både skal tolke og anvende disse på enkeltselskaper. Det er etikkrådets oppgave. Så kan vi komme til kjernen her. Hva er det som står da i produktbaserte kriteriene? Og dette er sitat fra retningslinjer fra reglene. Som det står, fondet skal ikke være investert i selskaper som selv eller gjennom enheter kontrollerer produserer tobakk. Eller produserer våpen som ved normal anvendelse bryter med grunnleggende humanitære prinsipper. Våpen som ved normal anvendelse bryter med grunnleggende humanitære prinsipper. Man spør hva er det? Det har man da i praksis avgrenset til atomvåpen, klasevåpen og antipersonellmidler. Det er våpen som man mener ved normal anvendelse bryter med grunnleggende humanitære prinsipper. Produserer våpen. Så det er altså dette våpenkriteriet, det er altså da altså ikke produksjon av et hvert våpen. Den kommer opp regelmessig. Noen vil at vi ikke skal være investert i våpen i det hele tatt, men det er litt vanskelig så lenge Norge og norske stat tjener masse på å produsere og eksportere våpen, som kjent. Norge er våpenprodusent selv. Heller ikke bruk av våpen er gærent i seg selv. Så det er altså denne spesielle kategorien av våpen som er som man skal holde seg unna. Men så er spørsmålet, hva er å produsere våpen? Hva er det å produsere våpen? Man har sett for seg, og tidligere var det sånn at det var liksom, særlig i USA, atomvåpen, det var noen store, stort sett statseide selskaper som produserte liksom atomvåpen. Hvis du skjønner, satt litt sånn, enkelt sagt. Sånn er det ikke lenger. Det er klart, en atombombe og alt som skal til for at den skal fungere, det er jo da et utrolig sammensatt produkt. Og det er kanskje hundrevis av selskaper som bidrar og leverer deler av dette her, fra skruer og oppover. Og ikke minst, nå er det mye ikke sant, data inni dette her. Datasystemer, er det datasystemer som styrer dette, er det å produsere våpen? Ja, jeg kaster spørsmål ut. Det er da noe vi må vurdere. Vel, så har man sagt, det kan ikke være, altså skruene, de som produserer skruer kan ikke kastes ut. Nei. Så det som er stikkordet da, det er at produksjonen må gjelde sentrale komponenter, eller key components som det heter. Og det er jo da i seg selv et spørsmål, hva skal regnes som key component? Det er jo, så det er et skjønnsspørsmål som er overlatt til Etikkrådet å vurdere. Så der ligger altså et ganske høyt, det er ikke enhver ting. Nå vil ikke jeg gi svar på alt dette, men altså, dette er jo
dette kommer opp som tema på våre møter, dette denne produsenten her, kan vi si at han produserer en key component. Og vi hadde jo hatt en veldig interessant diskusjon om dette. Altså, Storbritannias kjernevåpen, atomvåpen, er plassert på ubåter. Hele deres atomforsvar er basert på disse Vanguard-ubåtene, som er ubåter som er bygget for å kunne sende ut raketter med kjernevåpen. Og så kom spørsmålet opp. Ja, de som bygger ubåten, produserer de våpen? Produserer de kjernevåpen? Og der kan vi vel si at det var litt uenighet i rådet, og noen mente at nei, vi kan ikke begynne å kaste ut de som bygger båten. Og det er jo, sant, Rolls-Royce har bygget motoren, og noen bygger propeller, og andre mente at jo, det er en, dette er en integrert del, dette er ett våpen, det er en uvåpen med atomvåpen. Ja. Så kan jo dere tenke på hva som er riktig i dette her. Bare for å illustrere noen av de diskusjoner vi da har i dette rådet om ganske vanskelige ting, og hvor det kan være uenighet, egentlig. Så dette er da produktbaserte, men der kommer altså i tillegg nå det berømte kullkriteriet. For altså i 2016 så vedtok Stortinget da etter skal vi si, prosess eller press fra miljøorganisasjoner og andre, at vi må komme ut av kull som klima, ut av en klimavurdering. Og da vedtok man simpelthen, noe som vakte mye internasjonal oppmerksomhet faktisk, at observasjon eller utelukkelse kan besluttes for gruveselskaper og kraftprodusenter som selv eller konsolidert med enheter og så videre, får 30% eller mer av sine inntekter fra kull, eller baserer 30% eller mer av sin virksomhet på kull. Og så viste det seg at det var litt problemer med akkurat de kriteriene, for det var da noen, kan vel nevne at den aller største utslippskilde, altså av CO2 i Europa, var et kraftselskap, men hadde ikke så mye som 30% fra kull, for de drev også med andre ting. Og da fikk man en diskusjon om ikke det selskapet kan ha det selskapet om Europas største utslippskilde. Hvis man først skal ut av så kan man ikke fortsette å være investert i det. Og da fikk man altså en diskusjon som endte med at Stortinget presiserte eller tilføyde det som da kom i 2019 om at også et rent mengdemessig kriterium da. Og hittil er altså mer enn 70, jeg tror det er nærmere 80 selskaper nå, utelukket på grunn av dette. Altså det, alle kullselskaper er kastet ut, eller på vei til å bli kastet ut av fondet. Og det har vakt oppsikt, og det er selvfølgelig da en del av klimadiskusjonen. Så mye om de såkalte produktkriteriene, altså tobakk, det har ikke dvelt noe ved. Det gir seg som regel selv, og det er lenge siden fondene har vært inne i tobakksselskaper. Så er det våpenkriteriet, som er veldig komplisert. Og så er det da dette kullkriteriet, som er nok så klart. Og dette er, jeg skulle også legge til at denne kullkriteriet forvaltes av Norges Bank. Det er ikke noe etikkråd, vi har bare sagt at det får dere ta dere av. For det er mer å finne ut hvor mye av virksomheten som kommer fra kull. Det er noe banken egentlig er nærmest til å finne ut. Men mer interessant kan man si, eller minst like vanskelig, det er jo da de såkalt atferdsbaserte kriteriene. Og der står det i retningslinjene følgende. Observasjon eller utelukkelse kan besluttes, altså ikke skal, men kan besluttes for selskaper der det er en uakseptabel risiko for at selskapet medvirker til eller selv er ansvarlig for
grove eller systematiske krenkelser av menneskerettighetene, alvorlig krenkelse av individers rettigheter i krig eller konflikt, alvorlig miljøskade, grov korrupsjon, andre grove brudd på grunnleggende etiske normer. Og det siste, handlinger eller unnlatelser som på et aggregert selskapsnivå i uakseptabel grad fører til utslipp av klimagasser. Så dette er da, som det står, observasjon eller utelukkelse kan besluttes for selskaper som da rammes av disse. Skal vi si, eller gjør seg skyldig i disse tingene. Og når man skal forvalte dette, så er det jo, eller etikkrådet skal da tolke disse her og anvende disse her kriteriene på enkeltselskaper. Skal vurdere vel hva ligger i alvorlig miljøskade, og gjør dette selskapet seg skyldig i alvorlig miljøskade. Det er klart, dette er, som dere ser, meget skjønnsmessig uttrykk. Og dertil kommer at liksom i motiveringen, motivene til disse reglene og i forståelsen, så skal de være fremoverskuende, som det heter. Altså, at selskapet gjorde noe gærent tidligere, er ikke avgjørende. Vi skal ikke være liksom straffe for noe som er gjort. Vi skal tenke, hvilken risiko er det for at dette selskapet, sånn som det nå er og sånn som de nå driver, vil drive det fremover og gjøre seg skyldig i disse tingene fremover. Så det er det som heter fremoverskuende vurdering, som selvfølgelig ofte er veldig usikker. Da. Og så skal terskelen ligge høyt. Man skal tross alt beholde de fleste selskaper i fondet. Og spørsmålet er hvor høyt da? Terskelen skal ligge høyt, det er alle enige om, men noe må ut. Du kan ikke ha hva som helst. La oss ta dette litt ett for ett her. Grove eller systematiske krenkelser av menneskerettighetene. Jeg kan bare nevne noen eksempler. Vi har arbeidet mye med arbeidstagerrettigheter. Altså tekstilindustrien. Den skal jeg behandle litt spesielt på slutten. Hvordan blir ansatt i tekstilindustrien i Asia behandlet? Det er et menneskerettighetsspørsmål. Vi har spørsmål om tvangsarbeid, og det har vært mye interesse for immigrantene, spesielt i Midtøsten, i Qatar, i forbindelse med den fremtidige fotball-VM som skal være der, alle som bygges, og så har man hørt at de, som arbeiderne der, det er utlendinger som har elendige forhold. Vi har sett på det. Det kan man holde sitt eget foredrag om. Men for å ta det kort, altså i disse landene i Midtøsten, spesielt Gulfstaten, er jo den store flertallet av befolkningen er jo fremmedarbeidere. Disse fremmedarbeiderne er, altså det er i millioner. De er rekruttert fra Nepal, Bangladesh, Filippinene og så videre, fattige kår, for i det hele tatt å få en muligheten for en jobb, så er det liksom vanligvis at det er en Nepal, en fattig bonde i Nepal, får da hele familien til å samle og spare til at de kan betale nok til en sånn agent som kan hjelpe dem til å få en jobb. Og så er jo da forholdet at de blir lovet en viss lønn, som da selvfølgelig da skal gjøre at de etter et par år så har de betalt det de har måttet betale for å få agenten. Og de kommer da til Qatar eller hvor det er, Saudi-Arabia, og så får de jo ikke den lønnen. De får jo mye lavere lønn enn det de har blitt lovet. I mellomtiden er det andre som har tatt noen av pengene. Og så er det jo at de blir fratatt sitt pass, slik at de er så god for å være der og jobbe for en lavere lønn enn det de har forespilt, og så videre og så videre. Altså hele det der som er en kjempesak. Og det er ikke bare Midtøsten, det er altså
Vi hørte nettopp et foredrag om elektronikkindustrien i Malaysia. Det samme, altså enormt innslag av fremmedarbeidere som rekrutteres på denne måten, og masse som kommer med store vanskeligheter. Så der altså har vi satt søkelys på hvordan er det selskapene, og dette er jo da store vestlige selskaper, som da har virksomhet i disse landene, og som da baserer seg på denne type rekruttering av fremmedarbeidere. Hvordan er det de håndterer dette her? Og vi har kastet ut et selskap, et stort selskap, fordi at de hadde basert seg på denne type ting, og ikke hadde orden i sakene ved at de selv rekrutterte, sånn at det ikke ble den der mellommannvirksomheten, at de ga arbeiderne frihet når de kom, at de ga dem den lønnen de var lovet, og så videre, og så videre. Så vi har, og det har vært veldig oppsikt da vi gikk ut til et stort selskap, som da ble kastet ut med denne begrunnelsen. Så er det selvfølgelig barnearbeid. Der har vi hatt særlig dette med frøproduksjon i India, som har vært spesielt. Men det er også andre ting, men det er særlig der det har vært altså frøproduksjon i India. Når det regnet består at det er unger som er ute på å plukke frø, så er det klart det er. Og i området hvor det er da plantevernmidler og kjemikalier og så videre. Så er det urfolksrettigheter i Amazonas, og der er det særlig vært kraftutbygging. Her er det bildet av en svær kraftverk på en av sideelvene til Amazonas. Her er dilemma selvfølgelig åpenbart, det er at denne kraftutbyggingen i Brasil, eller i flere afrikanske land også, hvor dette pågår, som selvfølgelig, som alle vet, vil ramme befolkningen. Folk blir forflyttet, og urfolk i særlig grad i Brasil og Amazonas-området. Så for å nær sagt heve menneskerettighetene generelt i Brasil, så bygger man disse svære kraftverkene som skal produsere kraft til store grupper og løfte for så vidt befolkningen, men samtidig så går man da hardt utover urfolk. Det er også en vanskelig avveining. Men vi har kastet ut selskaper som ikke har behandlet urfolkene på en skikkelig måte. Og det siste her var vel, ja, det som vi nå er oppe i en diskusjon om, det er altså de som produserer sånn overvåkingsmateriell som kineserne bruker til å overvåke uigurene eller i hele tatt minoriteter i Kina. For det er jo selvfølgelig blitt en stor business, overvåkingsmateriell, og spesielt Kina, og der er det jo da det man leser om, uigurene holdes i tvangsarbeid nærmest, og alt dette her. Og en del av det som gjør dette mulig er jo da overvåkingsmateriell, som da, de som produserer dette, er vi nå interessert i å få kastet ut. Så mye om menneskerettigheter, så har vi da individers rettigheter i krig og konflikt. Bare nevne et par temaer der. Diskusjon av et stort amerikansk våpenprodusent som selger våpen til Saudi-Arabia, som vi vet at Saudi-Arabia bruker til å bombe sivile mål i Yemen i den krigen som har vært der. Er det greit at Norge tjener penger på et våpenselskap som vitterlig tjener penger på? Ja. Men altså, til nå så har dette vært salg av våpen, og av våpen brukes til, har liksom ligget utenfor produksjonskriteriet. Så har det vært diskusjon, og det har vært et par saker hvor selskapet ble kastet ut fordi at de har vært involvert til bygging i Israel på okkupert område der. Sånn direkte bygging av ulovlige bosettinger og sånt. Også et veldig ømt tema, naturligvis. Så er det alvorlig miljøskade, bare nevne noen stikkord der fra borti, altså Huxta, tropisk regnskog for palmeoljeplantasjer, selskaper som har blitt kastet ut, ødeleggelse av verneområder, og særlig av disse UNESCOs liste over menneskehetens fellesarv, altså de selskaper som er med på virksomhet som fører til ødeleggelse av disse, har vært kastet ut. Ulovlig fiske har vært et tema, veldig vanskelig å kartlegge egentlig hva som skjer. En forurensning fra gruveindustri har også vært årsak til at selskapet blitt kastet ut, og et stort selskap som
Vale var et svært selskap som vi hadde mye aksjer i, men som da sto for denne kollapsen i en gruvedam i fjor. Og så viste det seg at dette var ikke første gang at de ikke hadde orden på tingene. Det var andre gang at en svær gruvedam brast, og de hadde ikke gjort ordentlig arbeid. Og vi følte at dette var et selskap vi ikke kunne være inne i. Så har vi gått veldig mye inn i dette, som er skipsopphugging, og der har vi faktisk en pionervirksomhet. Det er altså det som er, heter beaching. Det foregår ved at når skip skal hugges opp, den billigste måten du gjør det på, det er å selge det til et eller annet lugubelt selskap og glemme det. Og så de lugubre selskaper tar det av den båten og kjører ned til Pakistan eller Bangladesh og India, kjører opp på stranden i Florsjø, og så kommer da tusenvis av fattige folk og begynner å hamre og banke løs på dette her. Og det foregår da på den måten her. Ofte er det kjemiske stoffer involvert og sånt nå. Så dette er en både miljøskade og menneskerettsbrudd ved at det er overhovedet ingen arbeidstagerrettigheter overhovedet, ikke sant? Og masse ulykker og så videre. Så vi har da kastet ut flere selskaper som altså shipping-selskaper som har liksom kvittet seg med sine båter på denne måten. Det har også vakt veldig stor oppmerksomhet. Det er det første fondet som er inne på dette her og gjør det på denne måten. Nå foregår et stort arbeid med å få dette her inn i ordnede forhold. EU har en stor standard for dette her og så videre. Men allikevel, dette har vist seg å gå veldig langsomt. Det internasjonale arbeidet, så her er vi faktisk litt i front på dette her. Det siste er da utslipp av klimagasser i uakseptabel grad. Hva er uakseptabel grad, og hvilken betydning skal det ha at vi et selskap, et europeisk selskap som slipper ut klimagasser, et industriselskap, de er inne i et kvotesystem i EU. Så når de slipper ut, så kjøper de kvoter, og så blir det en tilsvarende reduksjon et annet sted. Så det har vært mange diskusjoner her, og vi skal ikke gå i detalj på den, men vi har da en avklaring på dette, som sier at klimakriteriet, som vi kaller det, skal da forstå slik at for å kaste ut et selskap, så må det ha stort utslipp. Det må være vesentlig høyere utslippsintensitet, altså det må ha mye høyere utslipp enn det som er naturlig vanlig i selskaper som man skal sammenligne seg med, altså relativt mye høyere. Og så når man opererer innenfor EUs kvotesystem, for eksempel, så skal utslippet i seg selv ikke kunne anses som en uakseptabel atferd, som det heter. Så da blir det altså en målestokk, litt komplisert dette her, men da blir det altså hvilke regler selskapet er underlagt, blir da en målestokk her. Og for ikke lenge siden registrerte dere kanskje at fire kanadiske oljeselskaper ble kastet ut. Det var produsert oljesand, som da er vesentlig mer vesentlig større klimautslipp enn annen oljeproduksjon. Det er en lang historie, men før for langt å gå inn på. Så er det korrupsjon. Det er jo to varianter av korrupsjon. Enten kan selskapet betale noen for å få en kontrakt, sånn aktiv korrupsjon, eller ansatte i selskapet kan få penger for at andre selskaper skal få kontrakten. Såkalt aktiv eller passiv korrupsjon. Og da ser vi da etter særlig aktiv korrupsjon, som da retter seg mot offentlig myndighet, at selskapet betaler offentlig ansatte for å få kontrakter. Dette er jo enormt utbredt. Enormt utbredt. Og særlig store offentlige kontrakter. Og det er jo litt interessant å se hva vi da har står overfor her. Det er altså to selskaper som er utelukket. Det er Kinas største teleselskap, ZTE, og det er verdens største kjøttprodusent, et brasilsk selskap.
Det er to selskaper som er satt på observasjon. Petrobras. Det har vi alle hørt om, men det er nå tatt av observasjonslisten fordi at det har forbedret seg. Og så er det Leonardo, som er et stort italiensk selskap, forsvarsmateriell og andre ting. Og så er det tre selskaper som er under eierskapsutøvelse, eller har vært. Det er Eni, det er Italias største oljeselskap, som har virksomhet på norsk sokkel. Det er Saipem, som er en tilsvarende Italias største oljeserviceselskap. Begge disse er nå avsluttet. Og så er det PetroChina, som er Kinas største oljeselskap. Altså, dette forteller noe. Altså, de største selskapene i verden er blitt tatt i omfattende korrupsjon. Og uten at de da har altså CTE, eksempel, ja, korrupsjon i 18 land, det er dom for helt flere steder. De har typisk for å unngå straffeførelse, så har med en gang det blitt noen sak, så har da representantene forlatt landet. De har ikke sannsynlighet at de vil ta dette alvorlig overfor oss. Og åpenbart risiko for fremtidige handlinger. Så det er også et stort felt, og det er ganske interessant dette her, for å si det pent, hvor omfattende dette er. Og i store, det man antar er seriøse selskaper, så vil noen si at for 10 år siden var ikke dette noe problem, men altså i dag så går ikke dette her. Så vi går da inn og ser hva gjør dere for å endre denne kulturen som dere har hatt her. Og det blir kriterier for om vi ønsker å kaste dem ut, eller om vi ønsker å ha dem på observasjonslisten. Hva er uakseptabel medvirkning? Det er jo et veldig vanskelig tema, så jeg må bare gi deg litt innblikk i det temaet. For du så medvirker til, eller selv er ansvarlig for. Det som er klart er at hvis det er datterselskapet som gjør noe gærent, hvis morselskapet har full kontroll, så er morselskapet også med ut, for å si det sånn. Men her har vi mange varianter. En kunde er et selskap som bryter menneskerettigheter. Dette er typisk i tekstilindustrien. Altså, dette er jo alle kjente merker, kjøper jo klær som er produsert ofte under elendige forhold. Er de da, siden de aksepterer de kjøper, er de medvirkende? Er en bank som finansierer en virksomhet som medfører miljøskader eller så videre? Er de medvirker? Jeg nevnte eksempel en våpenprodusent som selger i og for seg lovlig våpen, men som blir brukt på en fæl måte. Er det å være medvirke? Er en produsent av kjøtt i Latinamerika medvirkende til miljøødeleggelse fordi den bidrar til avskoging? Det er et stort kjøttselskap i Brasil som altså, hvis virksomhet har medført en omfattende avskoging, er da det selskapet medvirking? Det er jo ikke de som i seg selv, men altså de kjøper kjøtt fra virksomhet som, og så videre. Ja. Og et entreprenørselskap typisk bygger en svær forurensfabrikk er, ja. Ja, hvis dere ser, det er altså, dette er eksempler på problemstilling som man arbeider med i etikkerådet, hvor det ikke er veldig klare svar, egentlig, og veldig vanskelige vurderinger. Men alle disse her kan i prinsippet bli kastet ut, fordi man mener at medvirkende er såpass markant at det må rammes. Så litt til slutt, nærmere slutten her nå, men hvordan arbeider egentlig Etikkrådet? For det første så er det et stort internasjonalt nettverk, altså vi får informasjon fra veldig mange kilder, pressen, det er noen selskaper i verden som bare har som oppgave å følge med hva som skjer innenfor dette feltet, følge med på nyhetsmeldinger over hele verden og så videre, og som da sender inn meldinger til oss om selskapet, om ting som skjer, og så videre. Og vi har også noen sånne egne studier hvor vi går inn. For eksempel har vi hatt en stor studie av tekstilindustrien i Asia. Og vi kan også da gå inn og be konsulentfirmaet gå inn og se på den bedriften. Prøve å finne ut nærmere hvordan den bedriften opptrer.
Vi kan bare bruke åpne kilder, vi kan altså ikke ha det som vil bli karakterisert som innsidig informasjon, altså kilder som ikke kan bli kjent, for da blir det innsidig informasjon, og vi kan ikke gi råd til banken om å gjøre ting basert på innsidig informasjon, for da er man i strid med verdipapirreglene og så videre. Det er en veldig grundig saksbehandling, vi har direkte dialog med selskapene. Vi hører at, eller vi leser at dere har gjort det og det. Stemmer dette her? Kan dere forklare dette her? Hva gjør dere for å forbedre dere? Og så videre. Og til og med så langt som at vi sånn på vanlig norsk forvaltningsrettsvis, så sender vi tilrådningen, utkastet, sendes til selskapet slik at de kan kommentere dette her. Så det er jo veldig åpent, åpen prosess. Og det som jeg sa, etikkrådet tidligere går altså til Norges Bank. Den er unntatt offentlig, det vil si det var ingen som hører om det. Men når hovedstyret har vedtatt det, og det gjør de først når banken da har solgt seg ut, og det, de offentliggjør dette her, det kommer jo da med gjengjør om at banken har solgt seg ut av de selskapene, da offentliggjøres vedtaket, og da offentliggjøres også vår tilråding. Og det er jo et dokument på, kan være på 10, 20, 25 sider, som i detalj beskriver hva vi mener er gærent i dette. Detaljert, og det er en ganske tøff sak for selskapene. Altså, ikke sjelden er dette første siden i Financial Times, at det og det selskapet er kastet ut oljerådet for å ha brutt på menneskerettighetene. Det er ikke noe som er veldig populært. Og det er klart at det gjør at mange av de diskusjonene vi har med selskapene fører da til at de sier at okay, vi skal forbedre oss, og vi skjønner hva dere sier, og vi skal arbeide med saken. Og det er jo da bare en liste her. Altså, vi arbeider parallelt nå med ca. 100 selskaper, litt over 100 selskaper, og det er jo da en lang agenda her med overvåking, arbeidsulykker, tvangsflytting, migrantarbeidere, urfolk, oljeforurensning, og så videre og så videre. Så bør ikke lese alt sammen, men det er bare å gi et litt innblikk i allsidigheten i dette her. Så til slutt, gjør vi en forskjell? Altså, da etikkrådet, vi skal selvfølgelig sørge for at oljefondet ikke er plassert i denne type virksomhet, det er liksom det primære. Men man spør seg også, er dette den virksomheten vi driver, har noen betydning i en større sammenheng? Har vi, og der vil jeg da nevne avslutningsvis dette med tekstilproduksjon i Asia. For det er altså, det man jo da blir klar over etter hvert, det er omtrent alle klær. Man kjøper sportsklær, sportsutstyr, joggesko, whatever, er produsert under sånne forhold av millioner. Millioner. De fleste unge jenter som sitter i denne type fabrikker. I Vietnam, i Bangladesh, etter hvert i Kambodsja, i India selvfølgelig, Malaysia, etter hvert også nå i Myanmar. Og vi hadde jo denne store ulykken som kom i 2013, som virkelig gjorde at folk våknet omkring dette her. Det var jo da en svær fabrikk som da simpelthen bare raste sammen. Og det, da begynte man å bli bevisst hva som egentlig skjer i denne bransjen der ute. Og bare for å nevne et eksempel da, hvor vi har hatt en viss virkning. Dette er et stort sørkoreansk produsent av merkeklær. Som har altså virksomhet over hele verden, faktisk. Guatemala, Haiti, de begynner å bygge opp det. De har 36 000 ansatte. Det er et middelstort selskap i den sammenheng. 36 000 ansatte. Og dette er da en produsent av klær som går til stort sett USA. Merkeklær. Det kan være Levi og henne som øvrigt, og så videre, alle de merkene. Vi satte dette i observasjon for, på grunn av omfattende arbeidstagerrettigheter. Jeg skal ikke gå inn i detalj hva det går ut på, men det er altså måten man behandler ansatte, som selvfølgelig i utgangspunktet er veldig svake. Vi gjennomførte da en inspeksjon, fysisk sådan, etter et par år.
og jeg må, kan ikke unnlate å vise dette bildet av meg selv, som da på inspeksjon. Men der ser dere altså hvordan dette er. Dette er en hall med cirka 1000 ansatte. Og dette selskapet hadde da på denne ene plassen 7 sånne haller, med altså noe sånn som 8000 ansatte, bare på ett sted utenfor Saigon i Vietnam. Og dette er all over. De sitter, men her var da alle veldig fornøyd, fordi at de hadde nå fått, det var mye bedre forhold. De hadde til og med fått stoler med ryggstø, og det hadde de ikke før. Da satt de på trebenker, og så videre. Så dette var da et eksempel på at de hadde forbedret seg, og de er i ferd med å komme nye standarder for hele den industrien, som altså har vært elendig, brutal, men nå begynner ting å skje. Det er mange som arbeider med dette her, og dette bare gir et lite innblikk i hvordan det egentlig er. Nå er det fremover, det er jo veldig mye som skjer. Det er et rivende utvikling av hele dette feltet som heter Corporate Social Responsibility. Og ESG er jo stikkordet nå, Environmental and Social Governance, som er liksom en ny standard som man vurderer selskaper etter. Også banker begynner å se på hva de vil være med å finansiere. Det er masse nye typer etiske utfordringer. IT-teknologi, overvåking. Og så selvfølgelig masse på skatteunndragelse, hvitvasking, alt dette her. Så er det et problem med land som bryter menneskerettighetene og ikke tillater innsyn. Det er mange diskusjoner rundt hele dette feltet her, og vi har fått en stor ny utredning som jeg skal gå i detalj på, men det er altså en stor ny utredning som kom i sommer, som evaluerte hele den ordningen, Etikkrådets virksomhet, og de kom da med noen forslag, blant annet om å utvide disse retningslinjene. Jeg vet ikke om dere så oppslagene, det var tobakk må ut, men cannabis kan godtas, og så videre, mange diskusjoner der. Men det de blant annet foreslo, det var altså at dette med ubåter, produksjon av ubåter, det må regnes som produserer våpen. Og selskaper som selger våpen i stater som bruker dem til alvorlige systematiske brudd, altså dette Jemen-eksempelet, det mente det utvalget at det må et selskap kunne kastes ut. Og så var det meget viktig at det skal ikke bare være korrupsjon som skal ikke tåles, men også annen grov økonomisk kriminalitet. Så dette er for så vidt en dynamisk utvikling. Så vi får se hva som skjer videre, men i hovedsak så blir jo dette systemet da, regner jeg med, videreført. Så får vi da se hva den nye oljefondsjefen får lyst til å gjøre etter hvert. Man kan tenke seg at han har lyst til å gjøre dette selv, men det gjenstår jo da å se. Vi utgir da en årlig rapport, som man da kan gå inn på nettet og hente opp hvor alt dette står. Så da takker jeg for oppmerksomheten.